Det kommet inn i en flunk av ny WordPress. Og før jeg skal begynne å bruke den, så bør jeg gjøre en del forberedelser. Jeg skal prøve å gjøre det litt personlig, jeg skal slette litt greier, og så skal jeg gjøre det personlig med å legge inn et personlig bilde, og så skal jeg gi inn et titel. Det første mange spør meg om, det hvordan får vi WordPress på norsk? Og det det første jeg skal vise. Da går vi opp til My Site. Det kan godt hende at det ser litt annerledes ut på skjermen din, og ofte så forandrer det disse versjonene nesten månedlig, så det ikke sikkert det ser likt ut hos deg som hos meg. Men du finner nederst på My Site, eller hva den heter hos deg, øverst til venstre, så finner du VP Admin nede til venstre. Trykker jeg på den, så går jeg på Settings, General, og da kommer jeg opp på en side der jeg kan velge språk. Og da går jeg og finner norsk bokmål et eller annet sted i denne listen her. Der finner jeg norsk. Det vi har gjort nå, det å forandre språket på bloggen som folk søker etter. Men hvis du ønsker menyene på norsk, da må du gå enda et hakk ned, der det står Modify the Interface Language, og så klikker vi på den. Da kommer vi opp på denne siden, og for å få norske menyer så må vi gå inn her på Interface Language, og så må vi finne norsk. Og så går vi opp og trykker på Save Changes. Det du vil se nå, at nå har det byttet til mine nettsteder her oppe på toppen. Her kan vi gjøre litt sånn forskjellig med design og sånt nå, hvis vi ønsker det. Jeg går tilbake og trykker nå på mine nettsteder. Det neste jeg skal gjøre å fjerne en side som ligger her fra før. Da går jeg inn her, det står sider, klikker på sider. Og her har jeg en som heter About. Så trykker jeg på About her. Så ligger det et innlegg, og det skal jeg nå kaste. Da går jeg opp i høyre hjørne, og så trykker jeg Move to Trash. Da ligger den i søppelkurven min, men jeg kan flytte den tilbake senere hvis man måtte ønske det. Men nå det altså tomt, så nå det tomt. Vi har blanke ark, vi i Prøysenland. Nå skal jeg gjøre noe med utseende, og i WordPress heter det tema. Hvis jeg går bort til venstre, så trykker jeg på temaer. Her i WordPress så kan du se masse forskjellige temaer. Noe av det WordPress tjener penger på, det også å selge deg temaer. Og da må du betale denne prisen som står her, for eksempel $69 per år. Vi velger et gratis all-right tema, så jeg venter 2016. Hvis du i en annen sammenheng vil ha en annen blogg, så kan du bare gå nedover, så finner du etter hvert mange andre temaer som også gratis. Så, da har jeg valgt tema 2016. I 2017 så heter den 2017, og i 2018 heter den 2018, og så videre. Nå skal jeg tilpasse dette tema. Kan jeg enten gjøre med å klikke på knappen her, eller tilpass her oppe. Da har vi mulighet til å tilpasse dette tema. Jeg kan legge inn en titel for eksempel, da trykker jeg på pennen, det gjelder for alle her, trykker på pennen. Kommer du opp borte til venstre, jeg skriver for eksempel klasseavis 6A, og slagord eller en undertitel, jeg skriver Høgskolen i Østfold, ja. Og så lage og publisere side her borte. Hvis vi henleder oppmerksomheten bort til høyre, så har vi en del forskjellige knapper. Disse knappene, de kan vi forandre hvis vi ønsker. Arkiver for eksempel, hvis jeg trykker på den, trykker jeg på arkiver her borte, så får jeg den opp her borte til venstre, og så kan jeg for eksempel velge fjern. Og så trykker jeg på lagre og publisere, og da den borte her borte til høyre, som vi ser det. Så går jeg bort her, og så trykker jeg på pil tilbake på denne måten, og da gjorde jeg det to ganger, og da jeg tilbake til menyen her borte. Her kan jeg forandre farger, bakgrunn, fonter og så videre, masse forskjellig. Dette kan du leke litt med selv. Det jeg skal vise deg, det det som heter toppbilde. Her går jeg inn, og her kan jeg legge inn et nytt toppbilde. Her ligger det en del ferdige temaer som du kan bruke som toppbilde, men jeg synes vi skal personifisere dette litt.
Så jeg foreslår at vi lager et bilde med oppløsning 1200 pixler bortover og 280 pixler nedover. Det kan jeg for eksempel gjøre i GIMP. Hvis jeg går inn i GIMP, så skriver jeg her inn Create New, og så skriver jeg 1200 pixler bortover, 280 nedover, og så trykker jeg OK. Og med å editere litt, så kan jeg for eksempel lage typ personlig banner, sånn som dette her. Som Ingrid Espelid Hovik, så har jeg allerede juksa litt, så jeg har lagd den. Jeg går på Add Image, så går jeg på Velg fil, eller Velg filer, så går jeg inn på Bilder, og her har jeg banneret mitt. Jeg trykker på Åpne, på denne måten. Nå kommer vi inn til et sted vi kan nå klikke her nede på Skaler. Hvis de hadde gjort det, så hadde jeg kunnet gått inn her. Hvis dette hadde vært et mye større bilde, så kunne jeg dratt dette området rundt oppe på et større bilde, hvis jeg måtte ønsket det. Men i og med at jeg har laget et perfekt bilde i forhold til anbefalt størrelse, så slipper jeg det. Så jeg trykker bare på Skip Cropping nede til høyre nå. Eventuelt så måtte jeg trykke på beskjære bildet da, hvis den skulle tatt en del av et bilde som banner. Da har jeg skiftet banner oppe på toppen, og har da fått inn et personlig design på min klasseavis. Så går jeg opp til venstre og trykker på lagre og publisere, for at denne forandringen skal bli permanent på websiden min.